Et par ting angående repetisjon av studieteknikk som vi vil repetere for dere. Skal vi starte? Det første er, som jeg har sagt før, dere trenger ikke å skrive alt på tavla. 90% av det jeg skriver på tavla står i kompendiet. Prøv heller å følge med og forstå, men det dere som bestemmer hvordan dere vil gjøre det. Regn gjennom øvingene etter at løsningsforslaget er kommet. Og nå har de fleste løsningsforslagene faktisk kommet. Og en del av dere er ferdig med øving 5, og det er litt dårlig oppmøte på øvingene for tida. Så øving 5 var kanskje litt for kort og litt for enkel, jeg vet ikke. Men ta en gammel eksamensoppgave, for eksempel fjoråret, og regn dem i øvingstimene nå fremover. Og så skal I og hjelpelæreren hjelpe dere. Skal prøve å komme ut med øving 6 også ganske snart, men regn fjorårets eksamen, den er ganske hot. Og gjør også oppgavene selv, og regn gjerne gamle øvingsoppgaver sammen med løsningsforslaget, men prøv først selv, og deretter se på løsningsforslaget. Og ikke minst skriv ut på ark, for en del av dere bruker telefonen, og den er ganske liten, og da mister dere oversikten. Dere mister oversikten fordi at løsningen av oppgaver står i innledningen til teksten, pluss de oppgavene vi regnet på før. Så hvis vi er på oppgave D, så er det veldig ofte at vi må bruke oppgave C, B og A for å regne David. Så det betyr at alt det vi har lært frem til det steget vi er, forutsetter at vi vet. Det er derfor jeg bruker ofte sånne visat-oppgaver, for hvis dere ikke får det til, så har dere tross alt svaret og kan regne oppgave D fortsatt, uten at det får følgefeil. Så til slutt, formensamling. De av dere som ikke har formensamling, originalformensamlingen, kjøpt på bokhandelen, må få tak i det ASAP. Fordi at det er den vi trenger, og bare den vi har lov å ha med på eksamen, som er ikke så veldig langt unna. Og den må vi nå bli vant til å bruke, slik at vi slipper å bruke lang tid på å bla opp sidetallene på, i formensamlingen på eksamen, og rote vekk verdifull tid. Det er lov å skrive korte egne kommentarer i formelsamlingen. Det er lov. Men som sagt, det er kun originalformelsamlingen fra kjøpt bokhandelen som er lov å ha med. Det er ikke lov å skrive ut selv og ta den på eksamen. Greit. Da har jeg skrevet opp følgende på tavla. Jeg skal nå gi en liten oversikt før vi går igjen djupt ned i mange detaljer som gjør at det blir veldig uoversiktlig. Derfor så vil jeg starte timen i dag med å ta romskipet ut i verdensrommet og se det verdensbildet, altså det makroskopiske bildet. Og vi ser det to typer rekker vi har lært om så langt. Det er aritmetiske og det geometriske, og det gjenspeiler i den oversikten vi ser på første siden i kapittel 6.1, at det er to typer rekker, aritmetisk og geometrisk. Og så ser vi det at det n-te leddet i aritmetisk rekke var gitt ved denne formelen, og det n-te leddet i geometrisk rekke er gitt ved denne formelen, og det er den vi skal utlede nå her etterpå, som er renteformelen. Det vil si at definisjonen av geometrisk rekke, det var litt annerledes. Men konsekvensen av det blir renteformelen. Det var at AI pluss 1 er lik K ganger AI. Og så ble det veldig trangt her da, spørsmålet hvor jeg får det her. Og her var AN er lik A1 pluss N minus 1D. Det var definisjonen av en aritmetisk rekke. At da bare legger du til et ledd. Mens en geometrisk rekke, der var det påfølgende leddet bare en konstant gange det forrige. Så der og der har vi definisjonen av de eneste to rekkene vi skal lære om det kurset her. Geometrisk, aritmetisk. Litt forenklet sagt, det er pluss og gange. Pluss og gange. Og det her har jo selvsagt noe med finansmatematikk å gjøre, fordi at det her, et lån, uansett type, kan alltid skrives i hjelp av et terminbeløp, avdrag pluss rente,
terminbeløp, avdrag pluss rente, sånn er det alltid. Uansett om det er det ene eller andre type lånet. Men hvis du gjør det på den ene måten, for eksempel har avdraget konstant, så vil det her kunne beskrives av en aritmetisk rekke. Hvis vi på den andre siden har terminbeløpet konstant, så vil det her beskrives av en geometrisk rekke. Så avhengig om vi gjør det på den måten, eller den måten, så vil det beskrives av den ene eller den andre rekken. Ok, det var to formler for summen av de to respektive rekkene vi har lært om. Generelle sådanne. Det er at summen av den n-te, hvis vi tar n ledd med i rekka og summerer dem, så blir den sn-summen gitt ved dette. Når vi har en aritmetisk rekke som er bare antall ledd ganger et gjennomsnitt. Første og siste halve. Det er en huskeregel vi kan ha, at summen av en aritmetisk rekke er bare antall ledd ganger et gjennomsnitt, første og siste ledd, halve. Så utleder vi forrige uke at vi kunne regne ut summen av rente i et serielån. Altså om vi tar opp et lån, og størrelsen på det lånet er K0, og renta er R, og den renta må være konstant i hele perioden, så er renta etter n antall terminer, summen av renta vi må betale, er gitt ved denne formen. Og vi regnet på det på en leilighet som vi tok opp for 1,9 millioner. Og hvis vi, var det 30 år vi skulle betale tilbake, så tror jeg det var nesten 1,5 millioner i rente. Det var det ene. Og så denne her, den har vi utledet. Så ser vi på det andre. Summen av en geometrisk rekke når det er gangesituasjonen, når det påfølgende leddet er bare en faktor ganger det andre leddet, så er summen av de n ledda, første ledda, gitt ved denne formen. Så det første vi ser er at formlene er ganske forskjellige. Formlene er ganske forskjellige, men den her, den utleder vi sist gang. Og på samme måte som vi utleder summen av renta for et serielån, så skal vi også senere utlede summen av renta for et annuitetslån når vi har n antall terminer. Som er gitt ved en komplisert formel, men den skal vi utlede senere. Hovedpoenget her er å se det jeg vil kalle symmetrien. Det er to forskjellige rekker, men vi ser at det er helt analoge situasjoner. Det er bare den ene eller den andre situasjonen, men utgangspunktet er likt. Terminbeløp, avdrag, rente. Så har vi et uttrykk for en sum her, og vi har et uttrykk for en sum her. Så det er helt analogt. Selv om det er forskjellige former, så er det helt analogt. Den ene har en SN, og da har selvfølgelig den andre også en SN. Om dog litt forskjellig. Og så har vi rente når vi har et serielån. Har en formel. Og rente når vi har et annuitetslån. Har en formel. Helt analogt. Helt symmetrisk. Men det er to ting som, det her oppsummerer ganske godt, men det er to ting som skiller disse to her. Hvis vi ser på den summen av en geometrisk rekke og summen av en aritmetisk rekke, kommenter disse to situasjonene relatert til konvergens og divergens. Kommenter disse to formlene her relatert til konvergens og divergens. Er dere som har noen kommentarer til det? Rekk opp panna. Disse to formlene her, den og den, kommenter disse i forhold til konvergens og divergens. To formler. Konvergens og divergens. Konvergerer begge. Ingen. Den ene, ikke den andre. Er noen keiser og underkeiser.
kommentera dessa två formler där, den och den. Konvergens, divergens. Den där divergerar, det är helt riktigt. Mellom minus 1 och 1, ja. Det är helt rätt. Den här konvergerar, alltså är ändlig, ger något förnuftigt, bara när k är mindre än 1. Absolutvärdet är mindre än 1. Det betyder att den ligger mellom minus 1 och 1. Och visst, vi tar och pröver att finna den, det bildet som illustrerar det här, så ska jag finna det för dere, så dere slapp. Men där ser vi att denna formeln här, denna, den konvergerar, gör något förnuftigt när k är mindre mellan minus 1 och 1. Men den här, sa du, den gör vad för något? Den divergerar, ja. För alla värdier av parametrarna. Ja, den här divergerar för alla utom de triviella tillfällen när vi bara summerar nuller. Och bara summerar nuller är inte så intressant. På 0 plus 0 plus 0 plus 0 är fortsatt 0. Så bortsett från det triviella tillfället så divergerar den där när vi tar med oändligt många summor. Men den här, den vill divergera i det ena tillfället men inte i det andra i henhold till denna. Det är rätt. Så en liten ting, jag har lyst att gå tillbaka igen till den översikten här. För det är en ting den översikten där inte har, som vi borde, kanske borde ha haft. Och visst, om ni slår upp då på en sida där, som är på sida, ja, vad är det, 256, visst alla slår upp på sida 256. Så ser du att här har vi lite plats till den aritmetiska, och här den geometriska. För det är en ting som manglar, syns jag. Är det någon som ser vad det är? Så formeln här är inte med. Och den borde varit med på översikten. Så visst, vi tar den formeln här, aritmetiska, den enkla här, den SM där, och så putter vi den in hit nu. Och så om du vill putta den här, eller om du vill putta den här nu, det kan dere bestämma själv. Men kanske vi kan ta det här uppe, först och främst. Här, aritmetiska räcke, där har vi lite plats. Så här uppe kan vi skriva denna formel, för det har med summorna av aritmetisk. SN är lik. Det kan vi skriva där uppe. SN är lik antal led gånger ett genomsnitt. Första och sista halvet. SN är lik en gånger första och sista halvet. När vi är färdiga med det så går vi till geometrisk. Den har också en sumsäkfölje, för det här är ju helt symmetrisk. Och den kan vi skriva här, hvis vi får plats till det på en geometrisk. Får vi där runt en pila här ett sted. Kan vi skriva ner denna summen, SN är lik. Och så den där är bröcken. AN gånger, och så är den bröcken. Ja. Ja. Ja, då har du den. Om spörsmålet är om den och den är lik? Nej. Om S där då den längst till vänster, den blå. Den blå, den här? Ja. Och den där, ja. Vad det där är för något? Nej, det är ett gott spörsmål. Det där är inte det samma som den där. Det är två forskjelliga ting. För det där är något som heter uppsparingsannuitet. Och det ska vi komma till senare. Jag tar inte med det i stora bilder, för det blir för många detaljer. Det är ett gott spörsmål. Men här är SN an. Det betyder att det är något annat. För det här har inte något an. För det där är uppsparing, S för sparing. Så där har vi lite notationskonflikt. För här är det S för sum. Där är det S för sparing. Det är ett väldigt gott spörsmål, men det kommer vi tillbaka till. Men i det stora makroskopiska bildet så önskar vi inte gå ner på ett sånt detaljnivå. Det kommer vi till senare. Men som sagt, skriv in geosum här.
For den manglet. Ok, og så ser vi det at her er n-te summen av en aritmetisk rekke er jo bare pluss, og så her kommer renteformelen faktisk i stedet for den definisjonen der. Det er jo veldig rart. Så i den oversikten der, her er det litt brudd på symmetrien her egentlig, så har jeg riktig tatt med meg n-te summen av en aritmetisk rekke her nå. Det står der. Det står der nå, og det stemmer jo med det vi har skrevet på tavla. For her er det an, 1 pluss n minus 1 d, så det stemmer. Men på en geometrisk rekke så er det ai pluss 1, k ganger ai. Men likevel så har jeg skrevet renteformelen her i stedet for. Og grunnen til det er det at fra det ene så følger litt det andre. Fordi at jeg synes det var mer verdifullt å ha renteformelen her, for den skal vi bruke så ofte, og den skal vi faktisk utlede nå ganske snart. Om 2-3 minutter så skal vi utlede den. Og da ser vi at det å komme derifra og til renteformelen, det er, ja, om ikke to sider av samme sak, så er det så å si det samme, i den forstand at, renteformelen beskrives av en geometrisk rekke. Men hvis dere vil for å få det helt symmetrisk, så kan dere gjerne, dersom dere ønsker, skrive denne formelen, ai pluss 1 og så videre. Da har jeg ville skrevet den inn her. Inn her et sted. Skvis den inn her, eller skvis den utenfor da, hvis det er litt dårlig plass. Så hvis dere vil ha helt symmetri, så kan dere skvise inn denne formelen her, som er definisjonsligningen av geometrisk. Kan dere skvise den inn her, hvis dere får plass? Eller rett utenfor? Ok. Og så, det vi har gjort derifra til dit, er å bare løse med hensyn på A1. Det er ikke så nøye. Og her med hensyn på K0. Hvis vi ser på den formelen der, hvordan har vi kommet derifra til dit? Er det noen som ser overgangen derifra til dit? Bare hvis det er metoden. La oss si at renteformelen er gitt, og den kjenner vi, og den kan vi. Den er gitt ved denne ringningen. Hvordan kommer vi derifra til dit? Ned hit. Er det noen som ser det mellomsteget vi har gjort der? Ja, det er helt riktig. Men jeg tror ikke noen hørte det. Vi tar bare og deler på 1 pluss r oppe til n-te på begge sider. Vi har venstre side og høyre side, og så deler vi på det, og da kommer vi dit. For da får vi k0 alene. Så steget derifra til dit er egentlig bare samme formel. Bare til jeg skriver det her, skriver det med kn alene, som er renteformel, men her er k0 alene. For hva er k0 i økonomiske sammenhenger? Startkapitalen, ja, det er riktig, men det brukes også et annet verdi på det. Startkapitalet er helt rett, men det bruker også et annet ord på det. Nemlig, det er helt riktig med startkapital, men det brukes også nåverdi. Har dere nåverdi i noen andre fag? Noen bøkkfag? Har dere opp med hånda alle som har hørt om nåverdi før? Ja, det er de aller fleste. Så nåverdi kan vi også bruke renteformelen til, og det er startkapitalen, eller verdien i dag, her og nå. Og hvis vi går tilbake til symmetriargumentet vårt, så ser vi det at begge formlene, terminberøp, avdrag pluss rente, er jo på begge sider. Så der har vi bevart symmetrien vår. Og så har vi annuitetslån og serielån. Og så her i alle fall en huskeregel I har som dere kan bruke hvis dere vil. Serielån, det er ikke så detaljerikdom på, for det at den her vil alltid, i alle fall en huskeregel som I har da, det er at den her alltid divergerer. Når n blir stor, så går det her mot uendelig. Da vekster det bare og vekster og vekster og blir større og større og større, og går mot uendelig når antall ledd går mot uendelig.
Så här är det inte så många detaljrikdom, men vi har fortsatt en ränteformel för ett serielån. Och den också går mot oändlig när n går mot oändlig. Och det kan vi tänka på, visst vi ska låna pengar till oändlig tid. Då måste vi betala oändligt mycket ränta. Den köper jag. Må vi, visst vi ska låna 2 miljoner till oändlig tid, så måste vi betala ränta till oändlig tid hela tiden. Så visst vi inte infriar lånet, så måste vi betala ränta till oändlig tid, och då har vi bara en formel. Det är inte så många andra formler. Så det är inte så mycket mer att säga om den businessen här. På denna sida däremot så har vi många olika caser, avhängigt om K är mindre än en, större än en och så vidare. Och då kan den här divergera eller den kan konvergera. Så här har vi en del mer detaljrikdom, det är i alla fall min huskeregel. Vi har bland annat uppsparing av annuitet. Vi har nåvärde. Vi har terminbelopp, det har vi för så vidt där också. Och vi har ränta. Så vi har lite. Så det här med uppsparing, det är inte ett tema i den andra situationen, så att här är det mer detaljrikdom. Grett. Då ger vi oss med översikten och går till sida 266 i kompendiet. 266. För där ska vi utleda ränteformeln som vi har brukt många gånger allerede. Och där vill jag faktiskt starta på sida 266 med att tegna upp en figur som inte står i kompendiet, men som jag syns är ganska god. Och helt nederst på sida 266 så är det ganska god plats att skriva ner följande figur. Och vi ser nu på ränteformeln och ser bara på, i första omgång så ser vi bara på anlik 3. Vi gör sånt som för, vi ser bara på anlik 3 och så skönner vi tegningen att det är kvart. Alltså vi ser bara på 3 år eller 3 terminer om du vill. Och då tegner vi följande figur och alla kan tegna den figuren här för den står inte i kompendiet akkurat på en sida där i vart fall. Och det som sker är att vi kallar det här för år 1 och det här för år 2 och det här för år 3. Och så sätter vi in kapitalen K0 i banken där. Och så efter ett år så har vi kapitalen K1. Och efter två år så har vi kapitalen K2. Och efter tre år så har vi kapitalen K3. Så denna figuren här kan du gärna skriva helt nederst på sida 266 för den står inte i kompendiet. Och så ska vi regna ut ett uttryck för denna, denna och denna. K1, 2, 3. Och då startar vi romertal 1. K1. Och då ska vi finna vad är kapitalen vi har vid 1. Gitt att vi satt in K0 vid starten. Jo, det är ju självklart kapitalen var. Plus ränta. Så kapitalen här, det är den kapitalen vi satt in K0 plus den ränta som vi upparbetade oss över denna perioden. Och då spör jag spörsmålet, vilket kapital? Och vi ska ha en bokstav, en K-bokstav. Vilken kapital är det som får ränta sig över denna perioden? K0, ja. Det är helt rätt. Så visst vi kan vara lite sofistikerade så kan vi faktiskt skriva sån, en pil sån och en pil sån. Och det här är K0 som är i denna perioden. Det betyder att den ränta som vi upparbetar oss, det är K0 gånger. Och så spör jag nästa spörsmål. I denna perioden här, år 2.
vilke kapital, og jeg skal ha et K-svar. Hvilket kapital forrente seg over denne perioden? Jeg skal ha et K-svar. Hvilket kapital forrente seg over denne perioden? K1. K1, ja. Det er helt riktig. Så her er det K1, så da skriver vi her K1, for vi har jo K1 inne i banken ved denne perioden. Så renta her er lik K1 ganger R. Det er helt rett. Og så spør jeg et siste spørsmål. I denne perioden her, år 3, hvilket kapital, og jeg skal ha et K-svar, hvilket kapital vil forrente seg over denne perioden? Ja, K2, ja, det er helt rett. Så det her er, oi sa, K2, det betyr at renta her er lik K2 ganger her. Ok, men da setter vi inn. K1 er jo kapitalen pluss rente, men renta her nå, det er jo K0 her. Så det her er K0, og så K0 ganger R. Og hva kan vi gjøre nå? Fellesfaktor, ja, det er faktorisering. Det betyr at det er denne karen, og denne karen kan vi sette utenfor, fordi at K0 er en fellesfaktor for begge ledda. Når det er pluss mellom, så er det samme faktoren der i begge ledda. Og når det er det, så kan vi sette den utenfor, og da blir det 1 pluss R her. Det var K1. Så da har vi funnet et uttrykk for dette, som er lik K0, 1 pluss R. Neste, K2. K2, det er jo, og vi skal finne et uttrykk for denne, men K2, det er jo bare den kapitalen vi hadde ved børjan, som i K1, pluss renta. Hva nå en renta er? Jo, men vi har blitt enige om det at renta i denne perioden, det er jo K1 her. Så renta er jo K1 ganger R. Og akkurat sånn som før, det er pluss mellom, og det er felles faktor her, K1. Blir det sånn? Og her kommer et vanskelig spørsmål som mange sier. Ja, skal vi sette to strek her? Nei, jeg har ikke ville ha satt to strek her. Du, vi kunne ha gjort det. Men jeg ville ha tatt ett steg til og gjort hva for noe opp med han. Jeg ville tatt ett steg til og gjøre hva for noe opp med han. Sett inn for K1, ja. For vi ser at vi har et uttrykk for K1. For K1 er jo gitt ved dyret her. Så hvorfor ikke sette det inn her? Og da får vi K1 er jo K0 pluss 1 pluss R. K0, 1 pluss R. Gange det ledet der. Og da får jeg, skal jeg gjøre litt kort, da blir det i andre. Og da satte jeg to strek. Så dere hva som skjedde der. Den ene 1 pluss R kom derifra, multiplisert med den 1 pluss R som står der fra før. Og den som står der fra før, multiplisert med, det er ganging dette her, den som kommer herifra, gir opphøyd de andre. Siste steg. 3. 1, 2, 3. K3. Det er selvfølgelig lik. Vi skal finne et uttrykk for dette. Nå skriver vi bare opp.
som är lik K0, 1 plus R i andra. Grejt. Sista steg, K3. Jo, det är självklart den kapitalen vi har, som i detta tillfälle är K2. Plus ränta. Jo, man ränta här, det är ju ingenting annat än K2 gånger R. Och så gör vi det same business as usual. Vi flyttar den här utanför som felles faktor, alltså vi faktoriserar. Så vi satt K2 utanför 1 plus R. Och igen, vi kunde ha satt två trekunders svaret här. Men grunden till att vi inte gör det är att vi har ju ett uttryck från K2. Och K2 är ju det dyra här. Och då har vi 1 plus R i andra där, multiplicerat med den 1 plus R där. Och det blir ju självklart totalt uppe i tredje. K0 alltså. Gånger 1 plus R uppe i tredje. Två streck föran och två streck bak. Och då är vi färdiga. För då är det sista ledet, det är alltså K0, 1 plus R i tredje. Och nu är detta här ganska rätt fram och generalisera. För nu regnar jag kallt med att vi anar tegningar. Och hvis jag spör generellt, ränteformeln, det är faktiskt en definition. Ränteformeln. Och nu är vi på sida 267. Så vad tror du att tegningen blir? Visst det står då det står 3 här och så står det 3 här. Och så byter vi ut det med n. Vad tror du att den här byttes ut med? Den byttes ut med n. Så ränteformeln är det här kn är lik k0 1 plus r upphöjt i nt. Här är ränteformeln. Och jag är ganska säker på att jag har sett den för. Vi har alltså tjuv introducerat den i det kurset här tidigare och regnat på den. Men då har vi bara smält upp den här och brukt den sån utan vidare och det ska vi egentligen fortsätta att göra med. Men nu förstår vi hur vi motiverar den här nu. För att det här är en definition och en definition tränger inte att utledas eller begrundas. Så vad är detta här då? Det är ju nettopp det vi har gjort här, utleda och begrunda. Men detta här är egentligen bara en motivation till varför vi definierar ränteformeln som akkurat det här. Vi kunde kanske kallat det teorem här och sett på detta här som en utledning. Det kunde vi också ha gjort. Kom faktiskt på en god examensuppgave innan akkurat nu. Det här var en fin steg, var det inte? Och en fin figur. Och så kan vi förklara dessa termer här nu. För visst, vi satt in startkapitalen som blev sagt upp i auditoriet här tidigare, så är det här startkapitalen. Och detta är då efter en antal terminer. Det här förutsätter en ting. Att ränta är vad för något över hela perioden. Jag tror det var riktigt. Konstant, ja. R är lika ränta. Ränta, konstant. Över hela perioden n. Det är helt riktigt.
Jo, men nå har jeg lyst til å finne nåverdien. Og hvis jeg skal løse med hensyn på nåverdien, da må vi bare gjøre det. Løse med hensyn på nåverdien, så husker dere den oversikten vi hadde i forrige time. Der skrev vi opp renteformen. Og så skrev vi opp nåverdien. Og det var egentlig det samme formelen, bare at vi gjorde bare en operasjon, en lovlig matematisk operasjon. Og hvis vi ser på det, så tar vi bare en ny definisjon. Definisjon, og så kaller vi det for nåverdi. Nåverdi. Og den her skriver bare opp uten noe utledning. Nemlig at det her er K0 er lik K1 pluss R opphøyd i jente. Og jeg håper alle er enige med hvordan vi kommer derifra, som renteformelen, til nåverdi. Det er bare å løse med hensyn på K0 alene. Så er vi der. Jeg vil ta ett eksempel, for det her ble litt teoretisk. La meg ta eksempelet på side 268, og det nederste eksempelet på side 268. Du har blitt lovet 10 000 kroner om 5 år. Hva er verdien på dette beløpet i dag, skal det forstå? Og renta er 5%. Legg merke til en ting her. Selv om dette er en kort oppgave, så inneholder det faktisk en del aspekt. Og det første er, jeg bare skriver opp tallene, og sånn er det ofte. Sånn er det i de fleste bøkfagene, ikke bare skriver det opp. Men for å skrive hva som er hva, så liker jeg å innføre symboler. Jo, vi vet at K5 oppgitt i oppgaven. Så vet vi at K5, altså kapitalen etter 5 år, er 10 000 kroner. Og så er renta, det må vi da omforme fra prosent og til vanlig decimal. Og det er da 5% delt på 100, som blir 0,05. Eller blir bare tallet 5, sånn blir det, vi skal skrive det. Det blir bare 5 delt på 100, altså prosenttallet, måltallet. Så vi skal droppe prosent her, for at prosent betyr av 100. Og det har vi allerede skrevet her, slik at det ikke blir smør på flesk. Det er litt forskjellig praksis der, og det er litt vanskelig å forstå hva vi mener ofte, men vi skjønner jo at renta skal være 0,05. Det er det som renta er. Prosent betyr jo av 100. Og da går oppgaven, skal finne K0. Altså, vi skal finne K0, verdien av, altså de 10 000 kroner vi får om 5 år, hvilken verdi er den verd i dag, om vi har fått en sum i dag som har den tilsvarende økonomiske verdien, hva er da den verdien vi får i dag? Om vi har sagt at nei, vi vil ha pengene i dag i stedet for. Så da bruker vi formelen, løsning. Og da kan vi bare bruke den formelen her rett opp og ned, fordi at vi trenger ikke begynne å utlede denne hver gang. Siden denne står i formelsamlingen, så kan vi gå rett på sak. Altså, vi trenger ikke begynne å skrive opp den figuren som vi akkurat har visket ut her. Vi trenger heller ikke å begynne å regne ut alle disse her mellomregningene her, men vi går rett på sak hit nå, eller bare deler på den faktoren her. Så når vi gjør det, så bare skriver vi opp formelen først. Jeg skriver ikke opp tallene. Jeg skriver først opp formelen, og deretter tall.
Og nå kan jeg sette inn 10.000. Nok. Delt på 1 pluss 0,05, var det ikke det? Opphøyd i femte. Og så setter jeg det inn i en kalkulator og får 7.835. Jeg tar ikke med øre her i dag, altså. To strek foran og to strek bak. Så kommer det som økonomene er veldig glad i, og jeg synes det er en god tolkning og god måte å si det på. Så er det noen som har lyst til å prøve å løfte blikket fra kompendiet? Er det noen økonomer her som har lyst til å kommentere det tallet her, 7008 kontra 10.000, og kommentere det? Er det noen økonomer her som har lyst til å rekke opp en hånd og kommentere det? Kanskje det er en sammenheng mellom tid og penger? Verdien på penger, det er avhengig av tida vi ser på. Dette er egentlig et eksempel på det som kan i hvert fall delvis rettferdiggjøre det uttrykket som de fleste har hørt, at tid er penger. Og så kan du spørre, hva ligger det? Jo, det her er et eksempel på at det uttrykket kan rettferdiggjøres. Så rekk opp hånda. Hvilken kommentar har dere på det 7008 kontra 10.000? Ja, det er en måte å si det på, at hvis du har 7800 i dag, så får du, om renta er konstant, 10.000 om 5 år. Det er riktig. Jeg ville sagt det på en litt annerledes måte. Ja? Ja, altså den nevneren her blir større og større etter hvert som tida går, så da blir det her mindre og mindre. Det er også riktig. Men en kommentar til jeg er på jakt etter. Nemlig følgende, og jeg liksom skriver ned. 7835. Nok. I dag. Er ekvivalent med, og jeg skal fortelle snart hva det er. 10.000. Nok. Om 5 år. Dette synes jeg er en god måte å skrive det på. Om vi har 7.835 kroner i dag, så er det økonomisk ekvivalent med å ha 10.000 om 5 år. Det betyr at den økonomiske verdien, økonomisk sett, så er det ett fett for oss om vi har 7.800 i dag, eller om vi får 10.000 kroner om 5 år. Økonomisk sett, ett fett. Ingen forskjell. Så det, hvis vi er veldig utålmodige og vil ha pengene våre i dag, så er 7.800 i dag, de har nøyaktig samme verdi, økonomisk sett, som 10.000 om 5 år. Forutsatt at renta er konstant. Så økonomisk sett, så er dette helt ekvivalent. Økonomisk sett, økonomisk sett. Dette er en setning som ikke står der truri eksplisitt. Så hvis dere vil, kan dere skrive helt nederst på side 268. Nederst på side 268. Så kan dere gjerne skrive følgende hvis dere får plass. Rett under der. Økonomisk sett er 7835 nok i dag. Ekvivalent med, det betyr at det er det samme, vi skal si det litt enkelt. Er det samme økonomisk sett som 10.000 nok om 5 år?
Så det betyder då, hvis vi tar ett litet ekonomiskt exempel, då hvis vi kommer att arve en miljon, låt oss säga att vi arver en miljon om 10 år. Okej, hvis vi vill ha forskuddsarv och vill ha den miljon var som vi arvar om 10 år. Vi önskar ha den idag. Vill ha nu, vill inte ha den om 10 år, för det är idag vi tränger den. Vi tränger inte om 10 år, för vi ska köpa en lägenhet nu och tränger den nu. Alltså forskudd på arv om du vill. Och hvis du ska få en ekonomisk värde som är helt ekvivalent med den miljon är värd om 10 år, så får du lite mindre än en miljon idag. Då får du mindre avhäng av räntenivå. Så det betyder att vet vi har sett lite annorlunda på det då. En miljon om 5 år eller 10 år eller whatever, en miljon om 5 år. Och hvis vi på död och liv vill ha den idag, så har vi fått 780 000. Alltså lite mindre än en miljon. Så det är en sammanhang mellan tid och pengar. Vi tar oss en paus.